fort jeg kunne prate, så jeg på henne og fortalte henne meningen med livet. Og så prøvde jeg å passe inn, men så følte jeg vel ikke at jeg gjorde det helt, og at det var noe som manglet i meg da, i alle disse årene. Da begynte jeg å se skikkelser, det var guider som kom gjennom til meg. Da var det jo et veldig tydelig beskjed fra Star Beings som kom ned blant annet. Jeg har lyst til å høre mer om det motet til å snakke sin sannhet. Det koster å faktisk si, vet du, dette tror jeg på, for det kan være noen andre som sier at du helt på jordet. Og jeg har jo fått høre at du har mistet all bakkekontakt. Du har mistet det liksom. Vi tror at det har klikket for deg, var det jeg fikk høre. Tenker jeg, ja. Det får være deres meninger, men jeg har bare måttet være så himla tro til det kallet som jeg har hatt inni meg, og den stemmen inni meg. Det sies jo at vi halvveis i Ascension nå. Alt skal jo nå komme til overflaten, og det gjelder jo da alle de skjulte systemene som har ligget i bakgrunnen, korrupsjon som har ligget der, og det et system som skal ned, og som på vei til å tas ned. Og du tenker også i Norge? Ja. Det folket som skal regjere, og ikke de få. Det øyeblikket du bare setter intensjonen med denne vannflasken, at i dag så skal jeg ha klarhet og innsikt, og det den energien jeg skal være i, så det noe som skjer med det vannet, og som jeg da drikker. Elisabeth Kjelsø, velkommen skal du være til Wisdom from North. Hvordan har du det? Tusen takk. Du, jeg har det veldig fint. Jeg har det veldig fint, tusen takk. Det magisk tid å leve i. Det jeg helt enig i, og du fylte akkurat 50 år. Gratulerer så mye med dagen. Takk. Og jeg må si, jeg har bare gledet meg veldig til dette intervjuet her, fordi hvordan vi ble kjent har en liten historie. Og jeg føler på mange måter at jeg manifesterte deg litt inn i mitt liv. Fordi jeg satt og snakket med Ragnhild i Wisdom from North, min kollega, om at vi hadde så lyst til å tilby noen fysiske, spirituelle produkter. For jeg elsker smykker med mening, jeg elsker krystaller og kort og så videre. Og så sa jeg dette her til Ragnhild, og et par dager etter så tar du kontakt. Og så møtes vi til kaffe, og så føler jeg at det match made in heaven. Ja. Og du driver jo da, du den kjente damen bak Tante Buddha, og har en fantastisk nettbutikk med så utrolig vakre ting. Og jeg har jo på meg mange av smykkene nå. Altså dere som hører på podcast, dere må jo bare gå inn på YouTube og se. Noen armbånd og øredobber, og ikke ringer da, for de mine egne, og halsbånd og masse stæsj bak her. Og det skal vi snakke mer om, men vi gleder oss sånn til reisen. Det så gøy å kunne promotere dine vakre spirituelle produkter. Og så det jo en historie bak dette her, så vi skal bli kjent med deg i dag. Du jo klarsynt, du businessveileder, intuitive veileder, du har retreats, du har 1-til-1 mentorprogrammer, kursholder, og da kvinnen bak Tante Buddha. Det skal vi høre mer om. Men hvordan føler du at vår samtale i dag kanskje kan utvide folks bevissthet? Det godt spurt. Jeg tror at det vi kommer til å snakke om egentlig ikke noe hokus pokus. Jeg tror det vi kommer til å snakke om i dag handler egentlig om hvilke gaver vi har som mennesker, hvilke evner vi egentlig har, hvilken skattekiste som ligger der, og at vi også har et indre kompass som vi kan ta i bruk mye mer enn det vi gjør i dag. Og det kan absolutt være med å heve folks bevissthet. Og du har jo hatt et veldig sterkt indre kompass, som jeg forstår det, helt fra du var liten av, og du så ting, du var i kontakt med ting, det vil jeg gjerne høre mer om, men så lukket du det ned. Kan du dele hva som skjedde? Ja. Altså, jeg husker jo ingenting av hva jeg egentlig så når jeg var liten, fordi jeg var så, eller jeg husker at jeg synes at jeg så verden litt annerledes, men jeg har ikke disse minnene, men det da moren min som har fortalt at så fort jeg kunne prate, så jeg på henne og fortalte henne meningen med livet.
Og det hun da ganske irritert på seg selv for, jo det at hun ikke skrev det ned, for hun husker ikke hva jeg sa. Men hun bare skjønte at jøye meg, det her ikke normalt. Og så var det jo det at jeg hadde usynlige venner, så skikkelser rundt meg, så andre ting i rommet, energier enn hva andre kunne. Og så ble dette her da for overveldende, tror jeg, for meg, sånn at jeg skrudde av bryteren i sånn 7-8 års alderen, og da var jeg egentlig bare, du vet, den vanlige jenta i nabolaget som spilte fotball og håndball og var med på alt av sport og i det hele tatt, og så prøvde jeg å passe inn, men så følte jeg vel ikke at jeg gjorde det helt, og at det var noe som manglet i meg da, i alle disse årene. Og så var det da en hendelse i Sydney, for jeg bodde der og studerte der, og da var det en helt random fyr som kommer inn i butikken som jeg jobbet, og begynner da å fortelle mye om meg som han overhodet ikke kunne vite hvis ikke han hadde evner da. Så det gjorde noe med meg. Da kjente jeg det at ok, her det et eller annet jeg må ta tak i, og det mer mellom himmel og jord enn det jeg kanskje har vært i da, ikke sant, de siste 20 årene da. Så da når jeg kom hjem til Norge, så begynte jeg da å egentlig finne veien tilbake til meg selv, hjem til meg selv. Så da begynte jeg å utforske med, du vet, leste masse bøker, gikk på noen kurser, men du vet, alternativmessen var jo da et mekka å kunne gå og utforske på, ikke sant? Og så sakte, men sikkert, så fant jeg mye av det som jeg da hadde skrudd av da. Og da blir jeg litt nysgjerrig fra mitt perspektiv, hvor jeg anser meg selv som ikke klarsynt, bare en normal som kanskje har... Altså, jeg tror vi alle har evner da, det tror jeg. Og så tror jeg kanskje at noen bedre til, altså mer naturlig skapt for å spille basketball, hvis du skjønner hva jeg mener. Ja, ja. Som har den fysikken, noen har dette talentet til å spille piano, har en sangstemme, at noe kommer litt mer naturlig, men at vi alle kan trene på disse evnene. I forhold til meg så tror jeg at jeg har en knowing, men klarsynt føler jeg at jeg aldri har vært. Så fikk ikke du da en veiledning? Fordi at jeg blir nysgjerrig på når du da søker utover, ikke sant, etter svar. Og så hadde du egentlig alle svarene i deg. Kanskje du hadde guider og engler du egentlig kunne få direkte svar fra. Men det sånn at du da hadde kuttet på en måte av denne forbindelsen? Ja. Det var så å si ingen kontakt der. Jeg så ingen vesener, jeg hadde ingen kommunikasjon. Jeg kan ikke huske at jeg heller hadde at jeg var sanndrømt, for å være helt ærlig. Men så var det at når jeg begynte å utforske dette her, dro på en trommereise, da hadde jeg egentlig en spontan åpning. Da begynte jeg å se. Da begynte jeg å se skikkelser, det var guider som kom igjennom til meg. Men da åpnet jeg opp for veldig mye, sånn at det var da det var litt sånn ukontrollert på en måte, fordi jeg visste ikke hvordan jeg skulle tone det ned da, hvis du skjønner. Men jeg ser jo nå i ettertid hvorfor jeg har hatt denne erfaringen her. Fordi det jo det jeg hjelper mennesker med den dag i dag, fordi i det du åpner deg for disse evnene, eller ikke sant, nå jo vi i en massiv oppvåkning, og i det så skjer det jo veldig mye med mennesker, og jeg har jo vært gjennom de prosessene, ikke sant, og jeg har stått mye alene i det, for det var jo ingen i min familie eller vennekrets som var interessert i det spirituelle, eller som hadde evner, og som kan bare si at jo, men du sånn og sånn, ikke sant? Det var ingen som var der, så det var en ensom reise, men nå forstår jeg hvorfor jeg har vært igjennom det da. Men det var ganske sånn, hva skal jeg si, det var ganske overveldende i den åpningsfasen, det var det, men så lærer man seg å tone det ned og justere frekvensen. Og jeg har gjerne lyst til å gå litt dypere der, for de som ikke helt forstår hva du mener, at du tar inn masse, og det var overveldende, altså, hva tar du inn? Hva ser du? Hva det som oppleves overveldende? For noen som ikke har sett den verden, den usynlige verden, i det hele tatt. Ja. Nei, altså det var
Jeg ble besøkt av da Åndeverden, jeg ble besøkt av Star Beings, og spesielt på nettene så var det det at de kom til meg. Og så var det det at jeg også, når jeg skulle meditere, så gikk jeg veldig fort inn i en type transe, og da var det jo veldig tydelige beskjeder fra Star Beings som kom ned blant annet, sånn at men det var jo også det at jeg ble besøkt av, du vet, besteforeldre til venner som skulle da gå over, som nå kom til meg og sa det at nå er jeg på vei til å gå. Min farmor, der drømte jeg at hun la seg ut for å gå over på den andre siden, og det gjorde jo til at jeg da fikk de siste 3 dagene med henne og satt ved hennes side når hun ruslet over da. Så det var mer det at jeg faktisk så energier fysisk, men også da fikk disse beskjedene, og da er det gjerne det at jeg hører nesten som en samtale i hodet mitt da, hvis du skjønner. Du tror det er tanker, men så er det er ikke mitt ordforråd. Det er guiding. Det er guiding som er da fra den andre siden, eller Star Beings da. Og når du sier Star Beings, for dette er jo jeg personlig veldig nysgjerrig på og interessert i, hva slags Star Beings, hvor kommer de fra, og hvordan så de ut? Altså, jeg husker sånn i den åpningsfasen, hvor en av de første erfaringene jeg hadde med det, så var det en skikkelse som var ganske liten, med større hode, litt sånn som du egentlig ser på film, ikke sant, på disse UFO-filmene. Og da husker jeg det at jeg gikk til Lilly Bendriss, for hun er jo en venninne av meg, og jeg bare, hva i all verden, hvorfor så jeg han på soverommet mitt, liksom? Og så sa hun at, nei, det er ikke han som har kommet til deg, det er du som har kommet til han, det er du som har koblet deg på hans energi på en måte, åpnet deg på den frekvensen. Men så jeg jo det jeg oppfattet som en indiansk, eller Native American kvinne da, og med symboler og smykker, og så tenkte jeg ikke mer over det, men hun viste seg ganske tydelig, og det er jo da min livsguide. Og hun viste seg jo da, når jeg var da 28 eller noe sånt, for første gang, så er det egentlig nå de siste årene at jeg har blitt klar over at det var henne. Og er det hun som er din guide i dag, eller har du et eget team av guider som da du samarbeider med, for å si det sånn? Ja, det har jeg, men KNIS har vært med meg hele veien, hele livet, og så er det jo det at vi har disse andre guidene som kommer inn og ut av livene våre til de rette epokene, sånn at vi får den assistansen og guiding vi skal ha når vi står i spesielle faser i livet. Så jeg har jo hatt flere, og kommer sikkert til, det er sikkert noen nye som kommer inn i bildet her også, som ikke jeg vet om enda. Og du snakket om at de hadde beskjeder. Var dette beskjeder til menneskeheten, eller mer beskjeder til deg personlig? Altså i åpningsfasen, da tror jeg ikke da var det ikke så mye på det kollektive. I dag så er det jo mye mer det. Så når jeg nå kobler meg på guidene, eller spesielt KNIS og sånn, så går det jo mye det går på menneskeheten, for jeg har aldri vært så opptatt av å vite hva jeg skal gjøre, neste steg, hva som skal skje med meg og mitt liv på en måte. Jeg er mye mer opptatt av hva som skjer med det kollektive, hva jeg kan gjøre som lightworker for å bistå i det store skiftet som vi står i. Så nå er det for det meste på det kollektive som jeg får informasjon. Ja. Og kanskje vi kan høre litt mer om det mot slutten. Jeg har bare lyst til å følge den lineære reisen vi er på, fordi at jeg er nysgjerrig på når dette åpner seg så kraftig. Og så er du i et miljø som kanskje ikke er så åpen for det. Det virket som det var tilfellet. Og så går du jo hen og starter denne Tante Buddha på nett, ikke sant? Veldig synlig så alle kan se. Hvordan fant du motet til det, og hva var reaksjonene? Altså det var ikke Tante Buddha som var egentlig hvor jeg kom ut av det spirituelle skapet, for å si det sånn. Det var når jeg la ut elisabethk.no nettsiden, som da gikk på kurs og veiledning.
Det var det første, og det for meg var enormt stort. At liksom bare, shit, hva er det jeg gjør for noe nå? Nå kommer an liksom, nå kan jeg ikke skjule dette her lenger. Og jeg jobbet jo i businessverden helt frem til det på en måte, sånn at det var et stort skritt for meg. Men det var noe som var, altså det var et kall inni meg som runget høyere enn frykten, da, for å si det sånn. Så, og så var det at jeg i det arbeidet da, som kursholder og veileder, så begynte jeg å ta i bruk krystaller, og jeg er ikke krystallterapeut eller healer. Det er noe jeg bare rett og slett intuitivt også jeg husker fra tidligere liv. Krystaller har alltid vært ganske signifikant i mine tidligere liv. Så med det så begynte etterspørselen å bli ganske stor på krystaller, fordi folk og jeg så jo også hva det gjorde med mennesker i healingseanser og healingsirkler. Så da ble det til at jeg da satte opp nettbutikken. Og jeg hadde jo ikke filla peiling på noe med nettbutikk, men bare tenkte jeg at nei, men dette her prøver jeg liksom, og så ser jeg, og så gikk det jo over all forventning. Verden er jo klar for det nå, så det er jo kjempegøy, og det som var hokus pokus før, er jo ikke så hokus pokus lenger, og det er det som er så fint. Så det har bare gitt meg en enormt stor glede å kunne bringe det ut, og så har nå blir egentlig Tante Buddha mye mer enn bare nettbutikk, fordi jeg vil at veiledningen skal være en mye større del av det, det skal være meditasjon, det skal være mer fysiske eventer, sånn at jeg nå egentlig bare sammenkobler alt som jeg gjør for å bistå i det store skiftet som vi står i nå. Og det føler du er din livsoppgave? Har du fått noen beskjeder om din livsoppgave? Ja, det er jo det. Men også jobbe nå mye mer tettere med mennesker, fordi nå har det vært mye, det å bygge opp nettbutikken har tatt mye tid og fokus, og nå i år så kjente jeg da at nå må jeg faktisk, nå skal jeg fokusere mer på å jobbe hands-on med mennesker, så Tante Buddha skal absolutt leve videre, men det blir mer menneskefokusert, for å si det sånn. Jeg føler at flere av oss blir kallet til det. Vi i Wisdom from North føler også kallet til det, og ikke bare det, vi får høre det gjennom kanaliseringer og så videre. Flere som sier event. Så ja, det presser seg på. Ja, det gjør det, og det er fint. Jeg har lyst til å høre mer om det motet til å snakke sin sannhet, fordi jeg har lagt ut litt på sosiale medier i det siste det om at det faktisk koster å si din mening. Det koster å faktisk si, vet du, dette tror jeg på, fordi det kan være noen andre som sier at du er helt på jordet, ikke sant, som mener noe helt motsatt enn deg, og som faktisk da får noen veldig negative oppfatninger og får veldig motstand mot deg fordi du truer et eller annet, eller du representerer et eller annet som de ikke liker da. Så jeg er litt nysgjerrig på i forhold til da å kunne være litt åpen om denne samtalen, i forhold til de som nå sitter på gjerdet, de våger ikke helt å snakke sin sannhet, de kjenner at kanskje det har kostet for mye, eller de har lyst til å starte en spirituell business, eller gjøre noe, ja, hva som helst, men de våger ikke fordi at de er redd for hva andre vil si. Ja. Jeg synes, for meg så kostet det jo ganske mye å starte dette her, og ikke ha egentlig, hva skal jeg si for noe, et sikkerhetsnett rundt meg. Det var ensomt til tider, men likevel så var det bare et eller annet som drev meg videre dag etter dag, og jeg satt jo oppe på nettene og jobbet og bare tenkte at dette skal ut. Jeg bare kjente at liksom, dette skal ut, uansett hva folk sier. Og jeg har jo fått høre at du har mistet all bakkekontakt, du har mistet det liksom. Vi tror at det har klikket for deg, var det jeg fikk høre. Tenker jeg, ja, det får være deres meninger, men jeg har bare måttet være så himla tro
til det kallet som jeg har hatt inni meg, og den stemmen inni meg, og det kompasset som hele tiden har sagt at du skal gå den veien her. Og det var beintøft, det var tøft økonomisk, jeg var single, ikke sant? Alle venner var jo etablerte barn, jeg var i en helt annen livssituasjon. Jeg er så innmari stolt av at jeg faktisk bare sto i det og ga virkelig gass. Fordi når jeg ser tilbake på det nå, så er det var ikke en lett fase, men det er noe med når den stemmen runger høyere enn noe annet, da, så du har ikke noe valg. Og så er det sånn, jeg tror man aldri føler seg klar til å starte en bedrift, eller til å liksom, hva skal jeg si, for å gjøre de store endringene i livet. Jeg tror vi aldri føler oss 100% klar. Men det skader jo ikke å prøve, ikke sant? Det er liksom det å ta det første skrittet, og lytte til sin egen sannhet, lytte til sin stemme, og ikke høre på de der andre ute. Altså sånn, noe av det første jeg hørte var, ja, men tenker du på pensjonspengene dine? Nei, overhodet ikke. Det er egentlig det siste jeg tenker på nå, liksom, fordi nå er det så mye annet som skal få denne businessen her opp, skjønner du? Sånn at det gikk også en liten F i meg, for å være helt ærlig, fordi jeg er en motstander av å bli satt i et system som ikke fungerer for meg, og jeg synes aldri at skolen var spesielt interessant for meg. Jeg synes vi lærte om veldig mye som ikke hadde signifikans. Jeg elsket å være ute i naturen, snakket med trærne, snakket med steiner, altså sånn, ingen fokus på disse jordlige, altså det grunnleggende. Sånn at og så lever vi jo nå også i et samfunn hvor det er veldig firkantet, og ting skal gjøres på en viss måte, og da kjente jeg at det også var en motivasjonskraft i seg selv. At jeg skal ikke gjøre noe som, jeg skal virkelig agere på den der stemmen som jeg har, og det savnet som jeg har, for det også var. Jeg må gjøre dette her, og jeg skal ikke ta hensyn til det systemet. Og den frykten som ligger der, ikke sant, med økonomi og ditten og datten. Så jeg er veldig glad for at jeg selvfølgelig bare tråkket på gasspedalen og kjente at jeg har ikke noe tid å miste. Og jeg tenker ofte at det er en sånn forventning om at vi skal være så sterke også i det hele, og vi skal tåle dette her, og vi skal litt sånn maskulin approach om at vi skal være hardhudet, og nå må du bare ta deg sammen, og du må legge det bak deg og sånn. Og jeg synes det har vært utfordrende, fordi at jeg blir faktisk lei meg av ikke en negativ tilbakemelding som jeg på en måte tenker, ok, du mener noe annet, men litt mer som går på meg personlig, eller noe jeg bare opplever som veldig ubehagelig, eller kanskje ondsinnet. Eller for eksempel når jeg har hørt da, at det var en person som fortalte meg, og det synes jeg også var vondt å høre, at ja, det var en som hadde kalt meg psykotisk, fordi at jeg drev Wisdom from North. Og den kjente jeg, den gjorde vondt, fordi det er så langt fra min virkelighet, det er så langt fra det jeg er, og bruke et så hardt ord om meg, kjente jeg at det er så feil. Å si at et annet menneske er psykotisk fordi at jeg gjør det jeg gjør. Og jeg lo samtidig, fordi at det var så far-fetched, og samtidig så kjente jeg, Gud, dette er så feil. Og hvorfor trengte jeg å få høre det også? Fordi det gir ikke noe positivt. Men da ble jeg også klar over, sånn som jeg har hørt du si i en podcast, hva skal jeg lære av dette her? Ok, hva skal jeg lære av dette, at dette kom til mitt felt, min awareness, da, at det der, noen stemmer der ut som tror det. Jeg ble jo faktisk mye sterkere. Kjenner jo at jeg blir sterkere i det jeg står i. Men det koster. Jeg kjenner at det koster. Det kan jo være at en dag blir ødelagt, emosjonelt, og mannen min legger merke til det, fordi at jeg faktisk kjenner at jeg er ikke kjempehardhudet. Samtidig jeg blir sterkere i meg selv, men jeg er sensitiv, så jeg blir lei meg. Skjønner du hva jeg mener? Altså, du faktisk blir påvirket av det da. Ja. Og det er så forståelig, og uten at du kanskje tenker over det, så det du gjør er jo et energetisk arbeide.
Ikke sant? Når du intervjuer oss, så bruker du masse tid i forkant, i etterkant, og du legger så mye i den videreformidlingen, og du har integritet, og selvfølgelig når du da møter den type kritikk, så er det klart at det er sårt. Men ikke sant, du blir jo bare sterkere og sterkere, sånn at etter hvert så vil det jo bli lettere for deg å bare gjøre sånn. Bare, ja, ja, men det er nok en kritikk. Ikke sant? Og sånn, det tror jeg gjelder egentlig for alle oss som går en litt annen vei enn A4 da. Vi må tåle ganske mye. Vi må tåle å bli ledd av, kritisert, at folk har meninger. Men altså, jeg fylte 50 for noen dager siden, og jeg kjenner at det har ikke jeg tid til lenger, altså. Jeg kan ikke bruke flere dager på å bry meg om hva andre syns at jeg skal gjøre med livet mitt, eller hva jeg skal mene. Det går ikke. Nå skal jeg leve livet sånn som jeg er ment å leve. Altså, jeg har gjort det ganske lenge nå, da, men det er sånn, det er klart at når du bikker 50, eller om du bikker 60, altså sånn, du kjenner at, shit, jeg skal virkelig benytte meg av hver eneste dag her. Og den der å bryte ut av A4-formen, det er det jo flere og flere som gjør nå, og det er jo det som er så kult med det vi ser, at det er så mange som nå begynner å bli modige, fordi vi er i et enormt skifte. Ja, del litt mer om det. Hva er dine tanker om det store bevissthetsskiftet? På min engelske kanal er det jo non-stop det vi snakker om. Ja, altså, for meg så er det jo nå helt uvirkelig at noen egentlig ikke helt kan se at vi er i et stort skifte, hvis du skjønner, fordi vi som har jobbet med dette her en stund, vi synes jo ikke at ting kan egentlig gå raskt nok på mange måter, men i korte trekk så handler det om det at vi mennesker er jo på vei nå til å finne tilbake til essensen av oss selv, og vi har glemt så mye av hvem vi er, og vår historie, og det er det som vi nå egentlig våkner opp til og husker. Og det er jo som om det er nesten som en sykdom eller pandemi som sprer seg der ute, fordi altså, hva som har skjedd nå de siste årene er jo bare helt spektakulært. Jeg synes at ting gikk raskt for 20 år siden og for 10 år siden, men nå så er det, spesielt kvinner, så er det så mange som nå bare kjenner at oi, her er det er et eller annet her, jeg vet ikke hva det er for noe, men jeg er i en stor endring, samfunnet er i en stor endring, det kollektive energien er i stor endring, det spirituelle miljøet, det bare øker og øker og øker, det blir jo bare flere som får interesse for det. Og tror du da disse skandalene, blant annet i Norge, Epstein, det at vi har en kontroversiell president i USA, disse krigene, tror du det er en del av det hele? Yes, utvilsomt. Ingen tvil. Jeg tror at det sies jo at vi er halvveis i Ascension nå, og alt skal jo nå komme til overflaten, og det gjelder jo da alle de skjulte systemene som har ligget i bakgrunnen, det gjelder all korrupsjon som har ligget der, ikke sant? Alt dette her er ment å komme opp nå, for vi må rydde opp. Vi kan ikke fortsette å leve sånn som det vi har gjort til nå, og det er et system som skal ned, og som er på vei til å tas ned nå. Så det er en del av den store oppvåkningen, ikke i tvil. Og du tenker også i Norge? Ja, ja. 100%, og det ser vi jo nå, ikke sant, mer og mer. Nå er jo jeg styrer unna media i stor grad, der har ikke jeg vært på ganske mange år egentlig, men jeg får jo med meg litt fra andre selvfølgelig, men vi ser jo nå bare hva som har kommet opp i Norge det siste halvåret. Det er jo enormt mye, sånn at men nå gjenstår det som er litt spennende å se, er jo det at det er veldig mange som sitter på sosiale medier og bjeffer og egentlig ikke gjør noe annet enn det å arrestere andres meninger. Så vi må jo til slutt komme til et punkt hvor vi faktisk
tar ansvar for vår egen situasjon, og at vi faktisk gjør noe for å få en konkret endring. Der er det ikke så mange enda. Det er noen forkjempere der ute som gjør det de kan for å kunne spre god informasjon og riktig informasjon. Men det er ikke nok enda mange nok til å gjøre en endring i systemet sånn som det er nå. For akkurat nå så er det kanskje, jeg vet ikke om vi nordmenn har det egentlig litt for godt enda, til at det svir, til at liksom man begynner virkelig å agere. Jeg vet ikke. Men at systemene skal ned, det, altså jeg kan ikke se at det kan fortsette sånn som det har gjort. Og du tenker da at et nytt system da vokser frem som mer rettferdig, mindre elite, mindre skjulte agendaer, Ja. og skjulte ting som foregår i det hele tatt, ja. Ja. Jeg tror at det er, altså, hva skal jeg si for noe, demokratiet kommer vel frem i en mye sterkere og renere form, og hvor de systemene som har gagnet kun få, ikke lenger det er ikke bærekraftig, det har egentlig aldri vært det heller, men at det blir tatt ned for at ikke, jeg vil ikke si makten, men stemmen til folket det er folket som skal regjere, og ikke de få. Jeg har også tenkt på det, at har vi det i oss å skape denne endringen, fordi at jeg føler at vi er litt bekvemme, og kanskje vi er litt redde for å få en endring. Altså ja, det tusler og går, og vi har en slags tillit til systemet, som selvfølgelig nå begynner å bli ødelagt da. Samtidig så er det sånn, vi er litt for komfortable da, og så bjeffer vi mye på nettet, men det blir lite action. Jeg har også lyst til å begynne å bjeffe litt grann. Jeg har faktisk det. Jeg mener, altså der jeg står da, så er det i hvert fall bedre å bjeffe litt på nettet, enn å bare si det i middagsselskaper, eller bare snakke med partneren sin. Fordi det er sånn steg 1, i hvert fall bruke stemmen sin, tror jeg er viktig. Men selvfølgelig, hva er neste steg? Så jeg er litt opptatt av ref det vi snakket om nå, å snakke sin sannhet, også i forhold til det vi da ser kollektivt. Det å bruke systemet til å si at dette er ikke rett, for jeg tror jo flere som gjør det, jo mer får vi den motet da, til å faktisk gjøre noe mer med det, for vi føler at vi er ikke alene. Men selvfølgelig, vi trenger også til å ta mer handling også. Men det er ikke så lett, det er ikke så lett heller. Hva skal man gjøre? For det er litt av problemet at man kan føle seg litt handlingslammet da. Ja, og så er man redd for å egentlig, når veldig få går imot systemet på en måte, så føler man seg alene i det, og vi så jo det veldig godt under altså pandemien, hvordan ting gikk da. Det er jo mange som har sagt til meg i ettertid at de følte at de ble presset til å ta vaksinen. De var skeptiske i utgangspunktet, men de følte seg totalt presset inn i et hjørne. Og at de aldri ville tatt den dag i dag hvis de hadde visst bedre. Ikke sant? Da var det jo et veldig sterkt kollektiv press. Og så vi kan jo, på mange måter så var det jo mye bra som kom ut av den perioden, fordi på mange måter, sånn som jeg ser det, så ble det jo en portal til noe positivt med at det er mange som begynner å se kanskje hvordan systemene fungerer, men også det at jeg må kanskje være litt mer tro til min egen stemme, og faktisk begynne å kjenne etter hva som er riktig for meg. Ja, det virker som det har en dypere spirituell mening under her. Ja, det var nok en del av den essensen som vi står i nå, og vi får jo se, jeg aner ikke helt hvordan de siste, jeg så ikke den epoken komme i det hele tatt, og ikke vet jeg heller hvordan de neste årene blir, hva som kommer til å skje der, men jeg tror det at det viktigste da er jo, ikke sant, turbulens fremover, det tror jeg vi kan regne med uansett, men da er det så himla viktig å bare stå stødig på begge beina, og vite hva som er sant for en selv.
det og selvfølgelig også at vi hver og en tar ansvar for våre egne handlinger, og de som sitter nå og, ja, hva skal jeg si for noe, de korrupte systemer også handler om at de må ta ansvar for sine handlinger. Mm. Og apropos å finne balanse da. Du har jo noen verktøy som gir deg balanse. Og i forhold til at vi nå har gått inn i et samarbeid med deg som vi gleder oss masse til, altså Wisdom from North, vi skal da promotere dine vakre produkter. Blant annet bak meg her så har jeg da ja, hva har jeg? Altså, dere som nå hører på podcast, så må dere bare gå inn på YouTube. Kanskje du kan beskrive denne. Hva gjør denne krystallen, og ja, hvordan kan jeg bruke denne? Du, altså, det jeg pleier å si at man skal ikke overanalysere eller legge så mye føringer i bruken av krystaller, fordi noen ganger så handler det bare om å ha det også i nærheten av seg, men den du har der, det er en aragonitt. Det går mye på kommunikasjon, tale sin sannhet, balansere det maskuline feminine. Bare alt det vi har snakket om i dag. Ja. Og så, men bak deg så har du jo da en selenitt-telysholder, og den er jo veldig sånn rensende energi. Der, ja. Og den bruker jeg masse i healing, jeg bruker den til å rense energifeltet mitt. Den er fin å ha stående i rom uten at jeg, du vet, bevisst bruker den, men de er i nærheten. Men selvfølgelig så kan man også bruke det aktivt i healing, man kan bruke det aktivt i chakrabalansering, at man legger de rette krystaller på respektive chakraer og lar egentlig bare krystallen kommunisere med chakra og få chakra i balanse. Her sitter jeg med en klar kvartsgenerator, og det er jo mesterkrystallen som da er for meg klarhet, innsikt og overblikk. Så den tok jeg med meg inn i sendingen nettopp av den grunn, men tenker ikke noe mer over den at jeg har den her i hånden, hvis du skjønner. Men at de avrer en energi, det er sånn, alt er energi. Absolutt alt. Og Tesla, han sa jo det at crystals are nevertheless a being, altså at de utstråler energi. Og det er jo brukt i satellitter, i klokker, etc. Sånn at det har en funksjon, det er jo jeg ikke i tvil om i det hele tatt. Og så spiller det heller ikke så rolle at man trenger ikke å ha en kjempestor sten. Det kan være en liten en som du bare for eksempel legger på tredje øye, eller på hjertesakra for å da tilføre litt mer av den rolige kjærlighetsenergien. Men med meg så har det bare alltid vært, jeg kjenner nærværet. Jeg kjenner at jeg blir at jeg blir roligere, at jeg blir balansert. Men i begynnelsen, jeg jobbet i en sånn alternativ butikk, og da ble jeg svimmel. Da var det var for mye energier. Og det er veldig mange som kommer inn i nettbutikken her og sier at å Gud, jeg blir helt uvel, liksom. Fordi det er høyfrekvent, og de blir rett og slett svimmel av hele energien. Er det fordi man da ikke har jordet seg ordentlig, for eksempel, eller man trenger å gjøre et eller annet for ikke å bli svimmel? Noen ganger så tror jeg at det spiller ikke en rolle egentlig hvor jorda du er, fordi det kan være så høyfrekvente krystaller da, hvis du skjønner. Men selvfølgelig, det hjelper jo, men det er mange som ikke er vant til å være i energiene til krystallen i det hele tatt, hvor det blir litt mye inn i energifeltet på en gang da. Nettopp. Mens jeg kjenner jo ikke det på samme måte lenger, men jeg bare vet at, sånn som jeg har jo kontoret mitt inne i nettbutikken, der jeg kan ikke jobbe med ting hvor jeg skal være virkelig konsentrert. Jeg kan ikke gjøre så mye, du vet, økonomi og regnskap, sånn, det kan jeg ikke gjøre der, det må jeg gjøre i et annet rom. Morsomt. Betyr det at økonomi og regnskap ikke finnes i de høyere dimensjonene? Ja, ikke på samme måte i hvert fall. Herlig. Regnskap er litt annerledes der, ja.
Jeg må nevne et produkt som jeg synes veldig vakkert. Dette da en vannflaske. Jeg falt totalt for den når du viste meg den. Og den har jo jeg fått, og jeg så glad for det, fordi den handler jo om selvkjærlighet, og den gir så mye mening for meg. Så dette altså en utrolig vakker glassvannflaske, med litt sånn, kobber på toppen og bunnen. Og i bunnen av vannet så det rosenkvarts, som steden for selvkjærlighet. Og når du drikker dette vannet, ikke sant? For det første så kan vi programmere vann, så dette her så vitenskapelig, eller metafysisk vitenskapelig genialt. Da blir jo vannet programmert av disse krystallene som står for selvkjærlighet, så når du drikker så renner det bare masse selvkjærlighet inn i kroppen. Det gjør det! Det gjør det, og så har jeg også forsterket det med, vet ikke om du så det sted, men jeg drakk av den, og da rant det ut av den, men det bare for at jeg helte litt, nå kom litt vann inni her i sted. Men da fikk vi det på kamera også. Men jeg har jo med klar kvarts her, og det jo mesterkrystallene, ikke sant? Men så har jeg også lagd det med, vet ikke om du ser det her, men med Flower of Life, som da også forsterker frekvensen og vibrasjonen til vannet. Sånn at du får ikke bare, du vet, krystallenergien, du får også da fra symbolet. Så det derfor jeg har kalt det for intentional water. Fordi vi trenger litt hjelp til å kanskje ha en litt mer bevisst hverdag. Det så mye som vi gjør uten at vi tenker noe over det, bare drikker og spiser, og så multitasker vi, og så, her tjofaderittan. Men hvis det øyeblikket du bare setter intensjonen med denne vannflasken, at i dag så skal jeg ha klarhet og innsikt, og det den energien jeg skal være i, så det noe som skjer med det vannet, og som jeg da drikker. Derfor lagde jeg det i flaskene. Tilbake til en mer bevisst hverdag. Nettopp. Helt fantastisk. Og jeg tror det var jo han Masuro Emoto, kan være at jeg sa det litt feil. Han har jo da forsket på vann, veldig spennende, ganske kjent. Veldig. Ja, blitt nå, hvor han da hadde disse vannflaskene, og så hadde han satt en merkelapp på de forskjellige vannflaskene, som for eksempel «Jeg elsker deg», «Du vidunderlig», og så motsatt «Jeg hater deg», «Du det verste jeg vet», eller han spilte heavy metal-musikk for vannflasken, eller ikke noe lapp i det hele tatt, ignorerte vannflasken. Og da var det noe med disse krystallene da, i vannet som man kunne da studere. Nå husker jeg ikke akkurat hele eksperimentet. Jo, det stemmer. Det stemmer. Ja. Og så det han også eksperimenterte på, var at han satte en gruppe rundt et vann, og hvor de da satt og tenkte på for eksempel krig. Og når han da tok dette vannet under mikroskop, eller hva det nå heter, så var jo det da en helt sånn sammenknudret smørje som egentlig ikke var noen ting. Men når når gruppen da skulle tenke på fred, kjærlighet, tilgivelse, så var det altså de vakreste, som det ser ut som de vakreste snøkrystallene i ulike formasjoner. Og det har noe å si. Det det jo ingen tvil om. Han var jo en av de første som egentlig forsket på dette her sånn. Så derfor også jeg ble inspirert av det og tok da Flower of Life på den flasken. Fordi Flower of Life har jo en veldig høy frekvens. Ja, det kunne vi snakket om i et helt annet intervju, en time tror jeg. Flower of Life. Bare for å avslutte den med han Emoto, eller hva han het. Jo, Emoto. Det jeg synes var så interessant var at den flasken med ignorance, altså den flasken som ble helt oversett da, den hadde de verste krystallene, eller den verste formasjonen. Så faktisk de flaskene som var I hate you, eller krig og så videre, hadde litt mer konturer litt mer form. Mens den som ble ignorert, den bare var totalt ødelagt i strukturen. Og det forteller meg jo, og det ikke sånn at når et barn blir ignorert, så dør det etter 3 måneder? Altså hvis ikke et barn får fysisk nærkontakt, og bare det å bli oversett, tror jeg faktisk verre enn at noen imot deg, eller ikke liker deg, eller hater deg, eller hva.
For det å faktisk ikke bli sett, det mm, noe av det verste som kan skje med et menneske. mm, Og det derfor jeg tenker at det så viktig at vi ser oss selv når vi føler mm, at vi ikke blir sett, men også å se andre. Og mm. der elsker jeg den der avatar, ikke sant? Hvor de I sier I see. see you. I Jeg er så see you. enig. Jeg er så enig. Og jeg må si at akkurat det du nevner der, det er et utrolig viktig poeng. Jeg syns at Henriette Lien hun har hatt noen kjempebra innlegg på sosiale medier som går på akkurat dette her med hvor lite til stede vi er der ute for hverandre. At det er ingen som ser opp, det er ingen som gir hverandre et blikk. Alle er bare der nede med devicene sine. Og det det så synd at vi har gått dit, men det her kan vi snu, da. For jeg bor jo nå på landet, ikke sant? Jeg bor på lille Larkollen, og når jeg drar inn til byen nå, så merker jeg jo det at shit, altså det der hamsterhjulet, hvordan folk løper til og fra, ikke sant? Busser og trikker, og bare her nede. Det ekstremt få som faktisk bare hever hodet og smiler. De blir jo overrasket ved å få et smil omtrent. Så det at vi kanskje kan begynne å vie det litt oppmerksomhet, det håper jeg. Fordi akkurat som du sier da, det at vi skal ignorere hverandre på den måten jo ikke sunt. Det skaper en distanse som ikke bra for oss. Absolutt, og dette brenner jeg enormt for. Og jeg skriver jo en bok om selvkjærlighet, og jeg tror at det henger litt sammen, fordi at fra et høyere perspektiv så tror jeg at vi ett. Ja. All is one, loven om enighet. Og når vi begynner å se oss selv, så får du også et overskudd til å se andre. Når du ser ned og ser på mobilen, så det en slags sånn beskyttelse. Du ønsker å flykte litt vekk fra virkeligheten inn i en annen verden som faktisk ikke gir deg mer lykke, men kanskje det motsatte. Du kanskje føler deg mer drained etter da å sitte og scrolle på Facebook hele veien ned til byen på trikken, I stedet for å se rundt deg, være til stede I livet. Så det som alt henger sammen med alt I universet, at når jeg ser deg, så ser du også meg, og så ser jeg også meg selv, og du ser også deg selv. Jeg synes det utrolig viktig, og jeg tenker I forhold til at dessverre vi har så høye tall I forhold til folk som velger å ta sitt eget liv, så tror jeg også det følelsen av å ikke bli sett, eller følelsen av å ikke være vellykket, og ting skambelagt og så videre. Og det å ha et rausere samfunn, hvor vi kan være litt mer sårbare, ikke så tykkhudet, og se hverandre for den vi I see you, you matter. You matter. Det så sterkt, altså. Så jeg tenker vi på vei, at dette en del av oppvåkningen også, å få et rausere samfunn hvor vi begynner å se hverandre, og at det handler ikke så mye om det ytre lenger, og at skammen, den blir mindre og mindre kvelende, da. Fordi jeg tror når vi går rundt med skam fordi vi ikke vellykket nok, eller fordi at vi avslørt, så lever vi jo egentlig bare med alle disse maskene alle sammen, og tror at det må jeg ha for å overleve. Og det jo det vi holder på med I oppvåkning, det jo å ta bort disse maskene, og bare lande I, men jeg jo et menneske på godt og vondt, jeg gjør mitt beste, jeg et menneske som gjør mitt beste. Det nettopp det. Ikke sant? Det det vi alle gjør da, vi gjør vårt beste, og så definer vellykket, ikke sant? Hva vellykket, eller hva lykke for deg da? Ikke sant? Før så var jeg kanskje mer opptatt av, eller ikke kanskje, jeg var mer opptatt av titel og status og økonomiske, du vet, eller materialisme. Altså nå, det fineste jeg vet om liksom en gåtur I skogen med mannen min og hunden, skjønner du? Altså sånn med 100% tilstedeværelse, og det gir meg en komplett lykkefølelse, eller det å jobbe 1-til-1 med en som jeg veileder, ikke sant? Være 100% til stede, det lykke for meg. Så der har det endret seg masse, og jeg tror at det ikke bare jeg som kjenner dette. Vi ser det I samfunnet. Vi ser at det et skifte. Det ikke lenger kvantitet. Folk blir mye mer kvalitetsbevisste på det meste av hva de spiser, hva de tar på seg av klær, etc.
hvilken energi vi omgir oss med. Sånn at ja, nå begynte jeg bare å ta den helt Ja, ja, I love it. I love it. Og jeg har bare lyst til å spørre, jeg har lyst til å hoppe litt tilbake til, nå hopper jeg veldig altså, men tilbake til krystaller, Ja. fordi at jeg vet at det har hatt veldig effekt for deg i ditt liv. Jeg merket at dette var et veldig stort hopp. Det Ja, går ja. fint. Litt sånn inn i en annen tidslinje her nesten. Ja, fordi at jeg vet at det har hatt så stor effekt på deg. Kan du fortelle, altså, hvordan er det egentlig påvirker energien vår? Fordi at du har da et hus fullt av krystaller, og så skjønte jeg at mannen din hadde sagt at men dere er jo aldri syke. Og da ble jeg innmari inspirert til å bare fylle huset mitt med enda mer krystaller selv. Ja, altså for å si det sånn, Atle var han var ikke opptatt av type det åndelige eller krystaller før han møtte meg, og han er kanskje ikke så opptatt av det åndelige lenger, men han har i hvert fall han har et annet syn på det nå etter at vi ble sammen, men i hvert fall krystaller, så han har jo hele tiden hatt den formeningen om at ja, alt har en energi, og at det påvirker, altså at krystaller påvirker oss. Det hadde han ikke noe problem med egentlig å se, men så var det jo her for noen år siden at han sa at jeg har lagt merke til en ting, at alle rundt oss er jo syke, vi er jo omtrent aldri syke lenger. For vi har det overalt da, og så har jeg har blant annet sånne selenittstaver under overmadrassen, fordi det er veldig bra for søvn. Jeg har en svær ametystgrotte på 35 kilo som står på nattbordet mitt, det er også veldig bra for søvn. Men også bra for immunforsvaret da, sånn at jeg har det i hvert eneste rom, og kjenner bare at jeg blir, balansert og rolig av det, men hvis jeg ønsker å meditere og kanskje koble meg på mere, altså sånn raskere, med min guide, eller hvis jeg skal hjelpe noen, da kan jeg gjerne bruke en klar kvarts eller en apofylitt for å da komme litt høyere opp med en gang da. Men så bruker jeg også det for å jorde meg. Jeg bruker da gjerne svart turmalin eller obsidian for å jorde meg, eller når jeg skal holde foredrag eller podcaster. I dag så har jeg ikke noe på meg som er jordende, men det er bare sånn, du kan bare ha det i bukselommen, og det er veldig mange som sier til meg at jeg trodde ingenting på det der, men jeg kjenner at det funker. Og jeg kan ikke forklare hvorfor. Og så var det en kunde som hadde puttet en selenittstav i sokken når hun skulle fly til USA, for hun slet sånn med urolige ben og fikk sånne flyben. Og da puttet en selenittstav, eller om det var hjerte, i sokken på begge føttene, og hun hadde ikke hatt problemer med urolige bein under hele flyturen. Så hun har funnet sin metode da. Fantastisk inspirerende. Det er veldig, veldig gøy. Jeg tenker at vi skal avrunde dette spennende intervjuet og denne fine samtalen, Elisabeth. Og så har jeg noen spørsmål som er litt generelle. Hvis du hadde hatt en tryllestav, hvordan hadde du hatt lyst til å endre samfunnet per nå i dag? Oi! Det er godt spurt. Hvis den tryllestaven hadde inneholdt eller vet du hva? Jeg tror jeg må skru om den, fordi at akkurat nå så har vi egentlig en tryllestav som fungerer for seg selv. Fordi det er så mye høyfrekvens som kommer fra verdensrommet, fra solen, så tryllestaven er allerede i gang. Så jeg trenger faktisk ikke å gjøre noe annet enn å assistere den tryllestaven her nede på jorden, faktisk. Det var kanskje litt annet svar enn det du hadde regnet med. Jeg synes det er spennende, for jeg vet jo aldri hva folk skal svare. Nei. Jeg er bare nysgjerrig. Men det vi står i nå, så får vi så himla mye hjelp, og det er så mye høyfrekvens som nå treffer jorda. Så det i seg selv gjør jo så mye, men
Men jeg gjør det jeg kan her med å prøve å hjelpe folk til å heve sin bevissthet, til å heale, til å bli ferdig med blokkeringer, kvitte seg med gamle programmeringer som ikke lenger gagner de. Det kanskje, så hvis jeg skulle hatt en thriller, hvis jeg skulle tatt den videre, så hadde nok det vært kanskje det å bare slette den programmeringen som menneskene har nå. Fordi den det som bremser utviklingen til veldig mange, at de står fast i en gammel programmering som ikke lenger gagner de. Det gir mening. Hva den dypeste spirituelle innsikten du har fått på din vei? Det at vi ikke separate fra hverandre. Det det. Og at vi alle gjør så godt vi kan her. Og ja, det egentlig det. Vi ikke separate. Og hva selvkjærlighet for deg, Elisabeth? Det tilstedeværelse i de små øyeblikkene, faktisk. Det å ikke tenke tilbake i tid eller frem i tid, men å være i nuet, det egentlig selvkjærlighet for meg. Og så, jeg har ikke vært like snill med meg selv. Jeg har satt store krav, jeg har ja, hva skal jeg si for noe? Som mange av oss da. Men det heldigvis, det blir visket ut med årene. Men også det å ha en så enormt stor takknemlighet som det jeg har for alt i livet, det gir meg også selvkjærlighet på på en rar måte. Jeg synes ikke det rart det. Nei. Fint. Og så det aller siste spørsmålet som du visst nok da allerede visste før du var 7 år. Hva den dypere meningen med livet? Nå vi veldig spente! Jeg husker ikke hva jeg sa, vet du. Men nei, altså at alt i livet sirkulære bevegelser, og vi blir aldri ferdig utlært. Livet ikke en endestasjon, det en prosess. Og at ved hver utfordring eller oppoverbakke som måtte komme, så det jo en stor læring i det, av noe jeg mente å lære. Så fint. Tusen takk, Elisabeth. Og da har jeg bare lyst til å fortelle igjen hvor folk kan finne deg, fordi da legger jeg nå tar jeg på meg disse vakre armbåndene, for de lagde litt lyd, men de så fine, og jeg går med de hele tiden, jeg synes de så vakre. Ja, de jo det, det ser så tøft ut, og så føler jeg at jeg får så mye boost. Ja, ikke sant? Så jeg legger en lenke under denne episoden til da Tante Buddha sin nettbutikk, hvor du finner alt det jeg har hatt på meg, og mye mer enn det. Og du har også 1-til-1-programmer, et sånn Elevate mentorship-program, som også mulig å se nærmere på. Har du lyst til å dele 2 ord om det, kanskje? Ja, gjerne. Jeg har jo gjort enkeltstående readinger i over 20 år nå, men så kjente jeg det at jeg ønsker å gå mye mer i dybden 1-til-1. For jeg har ikke så lyst til en reading kan ofte være det at man ønsker å komme til meg for å få svar på om man skal gå til høyre eller venstre, mens jeg vil lære de å tune inn til sitt indre kompass, sånn at de vet selv hva som riktig, om de skal gå til høyre eller venstre. Så det en bevissthetsreise hvor som da spesialdesignet til hver enkelt person, hvor vi går dybden i på intuisjonen, blokkeringer, programmeringer, hva som kan kanskje ligge der som hindringer, og for å åpne opp sånn at man da kommer dypere i kontakt med sin indre stemme og hva sjelen kaller. Spennende.
Veldig. Tusen takk, Elisabeth, og vi kommer nok til å se mer til hverandre, for du blir antageligvis en av våre masterclass-lærere også i medlemskapet vårt. Så det ser vi også frem til. Det er veldig hyggelig. Ja, jeg gleder meg masse til fortsettelsen. Tusen takk for at jeg fikk være med i dag. Ja, takk for det fantastiske arbeidet du gjør, og at du våger å stå i din sannhet. Takk det samme, Jannicke.